Jeg leser Hesten fra Sørlandet, og nå skal jeg lese dikt. Jeg hadde et litteraturmål for meg selv om at i mai skulle jeg lese to diktsamlinger, og det klarte jeg med glans. Jeg hadde en oppgave utenom jobben som gjorde at jeg kunne lese litt ekstra nynorske barnedikt, og så har jeg lest gjennom en diktsamling av Kjetil Bjørnstad fra 1973, ganske mange år siden nå, den ble utgitt. Også en samling med norske dikt som er blitt stemt frem som de beste. Den heter Dikt og forbannet løgn. Og jeg tenkte jeg skulle begynne å fortelle om den diktsamlingen. Det er mange kjente dikt oppi her. Når en ser på innholdsfortegnelsen så ser en tung tidstale og Du må ikke sove, og møte Arne Garborg, og Om ungdommens råskap av Jens Bjørneboe, Jeg ser Sigbjørn Obstfelder, og så videre. Men jeg tenkte at jeg skulle lese noen av de som ikke er så kjente, som jeg likevel falt litt for. Den første er nok det eldste diktet som er skrevet av Johan Herman Wessel. Det ble skrevet utgitt i 1787, det er noen år siden nå. Og det la jeg merke til fordi at det bruker noe som i dag har blitt et ganske vanlig uttrykk. Jeg hører det nok ikke brukt så mye i daglig tale nå, men i alle fall så fikk jeg en aha-opplevelse når jeg leste det. Og det heter Smeden og Bageren. Det var en liten by. I byen var en smed som farlig var når han ble vred. Han sier en fiende fikk, dem kan man alltid få. Jeg ingen har, det går min leser like så. Til uhell for dem begge to, de treffes i en kro. De drakk, jeg selv i kro vil drikke, for annet kommer jeg der ikke. Anmerk dere leser dette, jeg immer går på det og nettet. Som sagt, de drakk, og efter mange skjellsord hissig snakk, slår smeden fienden på planeten. Så sterkt var dette slag, at han så ikke dag, og har ei siden sett den. Straks i arrest ble smeden satt. En feltskjær får den døde fatt, og om en voldsom død attest hensender. Den mordere forhøres og bekjenner. Hans håp var at han skulle hisset gå, og der forladelse av sin motstander få. Men hør nå løyer nettopp dagen, før dom skal gå i saken. Fremtrine fire borgere for dommeren, den mest veltalende, han så tiltalede. Vel vises det, vi vet på byens vel de alltid se, men byens vel beror det på at vi vår smed igjen må få. Hans død oppvekker jo dog ei den døde. Vi aldri får igjen så duelig en mann, for hans forbrytelse vi alt for grusomt bøde, om han ei hjelpes kan. Betenk dog, kjære venn, der liv for liv må bødes. Her bor en arm utlevet bager, som pokker snart dessuten tager. Vi har jo to, om han den eldste tog av dem, så ble jo liv for liv betalt. Ja, sagde dommeren, det innfall var ei galt. Med saken at oppsettet nødes, til så viktigt fall man må seg vel betenke. Gid våre smedje livet kunne skjenke. Farvel, godt folk, jeg gjør alt hva jeg kan. Farvel, velvise mann. Han blader i sin lov omhyggelig, men finner intet der for seg, hvorved forbudet er for smed at rette bager. Han sin beslutning tager, og så avsiger denne dom. Hvem som vil høre den, han kom. Vel er grovsmeden Jens for all unnskyldning lens, og her for retten selv bekjente, han Anders Pedersen til evigheten sendte. Men da i våres by en smed vi ikke kunne have, jeg måtte være rent av lave, ifall jeg ville se ham død. Men her er to som bager brød. Til kjenner jeg for rett, den eldste bager skal unngjelde det, og for det sjette mord med liv for liv bør bøde. Til velfortjente straff for seg, og likesinde til avsky og til skrekk. Den bager kred Guds jammerlig, da man ham førte vekk. Moral. Berett til døden alltid vær. Den kommer når du minst den tenker nær.
Det var altså å rette bager for smed. Så det finnes noen litt sånn tragikomiske dikt, men også fine dikt, for eksempel Olav H. Hauge, som dere kanskje har hørt. Du var vinden. Jeg er en båt uten vind. Du var vinden. Var det den leie jeg skulle? Hvem spør etter leie når en har slik vind? Og så Hans Børli, 1947. Stål. Denne plogen is made in Germany. Den står her i Dogga, sval og god å ta på som kinnet til sovende kvinne. Hadde skjebnen villet det, kunne stålet i denne plogen gått til kruppverkene i Essen. Da ville det kanskje, støpt til en granatkardeske, ha pløyd i varmt kjøtt. Nå ligger såjord blogvendt i vårkvelden, og kvitrende erler nipper mørk mellom furene. Og plogen står her, mollet og enfoldig. Den veit hva jorda kviskret, strømmende om veltfjøla. Men den veit ingenting om Cherbourg, velike Loki og El Alamein. Så det er et dikt som handler om dikting. Det er jo Hans Børli. Og det heter Brystbeinet av et rådyr. Jeg ville så inderlig gjerne at det skulle bli noe igjen etter meg. Noen ord helst. Noen gyldige ord. En tanke. Et uttrykk. Noe som mennesker i kommende år skulle ta opp i seg. I glimt av gjenkjennelse. Slik en bærplukker i skogen brått kan komme over ei værblek beinknote i måsen. Ta den opp, snu og vende på den, og tenke, dette er brystbeinet av et rådyr. En av de fineste diktsamlingene jeg noen gang har lest, en diktsamling av Nils Øyvind Haagensen som heter God morgen og god natt. Og det er den eneste diktsamlingen jeg noen gang har gitt i gave til noen. Det er veldig sånne nære og følsomme dikt, som er ganske lett å forstå. Det er nok det jeg liker aller best. Jeg skal holde deg til du sovner. Jeg skal holde deg til du sovner. Hva om jeg ikke sovner? Jeg skal holde deg. Dette var et utvalg av diktene fra Dikt og forbannet løgn. Og jeg deler denne videoen i to. Neste video blir det barnediktene som jeg tar for meg.